Jeg skal lage sånn torsketostada. Nei, kveitetostada. Ja. Forrett. Ja. Så skal jeg ha hvetelefse til hovedretten og taquitos med ost i og jalapenos. Og det godt. Til, også i hovedretten. Men Sandra, da kan jo du putte habanero i tacoen til Emil. Han jo en tøffing. Det blir kult. Ja, det sant. Ja, ja, det gjør vi. Ja, det gjør vi. Ja, det må du gjøre. Ja. Nå blir det deilig deg. Så nå skal jeg ha ost med jalapeno. Jeg tror det blir perfekt med en liten sånn. Ja, ja, ja. Var det ikke det? Var det stor? Ja, alt er relativt. Og så jalapenos. Og det jo her. Genial, Thor hadde en idé om at vi skal ha habanero. Hæ? Thor? Og gi til Emil. Det var da mitt forslag. Du glad i sterk mat, Emil? Jeg kjempehvit. Jeg den hviteste mannen i hele verden. Så da, hvis jeg synes Big One med pepperoni-pizza var sterk når jeg var liten. Da slet jeg liksom, da måtte jeg sitte med melka samtidig. Da. Du skal ikke smake litt på den selv da, Sandra? Nå? Såpass. Sterke saker. Sløyka bare på den. Ja, tenk på Emil. Gud, hvor slem. Neida, det tåler han sikkert, han som en slåsskjempe. Men kanskje du burde merke hva som hva. Ok, den her får to tomme brikker. Tannpirkere på habaneroen. Den her må du smake på. En skreddersydd taquito til Emil. Hva er det for? Er det bare å... Det er balsperm i... Det er noe som heter taquitos. Ok. Det er ost. Ikke spise opp den her. Det er ost i. Du skal liksom dypt i de her forskjellige tingene. Hvor skal jeg dypte den? Dypten i den, da. Dypten i den, ja. Skal du ha sånn? Godt. Ja, takk. Det var godt. Det var kjempegodt å ha. Den var ikke sterk. Ikke enda, da. Nei. Den blir skikkelig litt etter hvert. Ja, så bra, da. Var den sterk i den? Ja, var den litt sterk i den. Her tåler du ikke? Nei. Hvorfor smiler du? Ok. Det er faktisk en felle. Nei. Jo, nesten. Ja, penas. Dårligste pokerfacen jeg har sett i hele mitt liv. Jeg har beste pokerface. Ja. Nei. Det er ingenting. Det er en av de her som bare kommer til å fucke, altså. Ok, i to av de her er det habanero. Ja, hva er det? Den er sterkeste du får. Ja, verden. Nei, du ser for kjent, for de er røde inni. Hvis det er grønt, så er det bare... Habaneroen hadde jo ingen effekt på Emil. Ja, det likte seg rett og slett ikke helt. Kanskje det var for lite? Ja. Burde peisa på litt? Jeg burde kjørt på litt, kanskje, og så ikke sagt det. Men jeg hadde ikke så vidt jeg til det, rett og slett. Hvis jeg hadde fått den, så måtte jeg ha drept hjem, liksom. Er det så ille? Så ille er det. Tenk å være så følsom for sterk mat, Caroline. Det overrasket meg litt at de gutta var så redde for sterk mat. De turte jo ikke... De var veldig, veldig redde for sterk mat. Den så jeg ikke helt komme. Nei, hva kan man si?